Använd statistik. Appendix B. Kombinatorik. I denne videoen skal vi se på telling og sannsynlighet. Vi skal se på den ene siden på urnemodellen. Og når vi har urnemodellen, så har vi en formel som vi kan bruke når vi skal finne en sannsynlighet for en gitt begivenhet. Nemlig den formelen her, kardinaliteten til S, delt på kardinaliteten til utfallsrommet. Eller litt annerledes sagt, at vi ser da på antall gunstige utfall, og deler det på antall mulige utfall totalt. Så hva er sammenhengen mellom telling og sannsynlighet? Jo, svaret på det er den formelen her. Fordi at telling, det finner vi ved den blå her, ved å bruke da telleformlene som vi har. Så vi teller da hvor mange utfall vi har. Gunstige utfall. Vi teller hvor mange mulige utfall vi har. Og når vi har funnet de tallene, så tar vi og deler dem på hverandre. Og da får vi den tilhørende sannsynligheten for da den begivenheten S som vi ser på. Så her ser vi at antall gunstige utfall og antall mulige utfall, det finnes altså, som nevnt, via telling. Hvilke formler skal vi bruke for å finne antall gunstige og antall mulige? Svar? Jo, vi skal bruke disse formlene her. Så det vi er nødt til å finne ut av og analysere situasjonen, har vi uten eller med tilbakelegging. Er rekkefølgen viktig, eller er rekkefølgen ikke viktig? Det er de to spørsmålene vi må spørre oss, med eller uten tilbakelegging, og om rekkefølgen er viktig, for å avgjøre hvilken formel vi skal bruke. Legg merke til at dette er antall permutasjoner P, og dette er da antall kombinasjoner C. Så det vi ser på her er altså en urne med N kuler nedi her, og vi trekker da K kuler, sånn som dette der. Det er det den N-en og den K-en står for i disse formlene. Legg også merke til at her som sagt er det permutasjoner, her er det kombinasjoner, og her er det da binomialkoeffisienten. Så selv om det er sjelden at vi bruker den eksplisitte formelen der og den formelen der, får vi skrive som regel den her rett inn i GeoGebra, Excel eller kalkulatoren, så er det greit å vite at den består av de fakultetene de gjør. Legg også merke til at dette her er også binomialkoeffisienten med samme argument K, og vi trekker da K-antallet her, men at der har vi argumentet N, antall kuler, mens her har vi da NK minus 1 antall kuler. Så det er faktisk binomialkoeffisienten her også. Vi kunne ha skrevet CK N pluss K minus 1 der nå, slik at det er altså binomialkoeffisienten i begge disse to tilfellene der, men det ene har et annet argument enn den andre. Jeg kan også nevne helt til slutt at det er den her vi kommer til å se på sannsynligvis oftest i det kurset her, selv om de andre også definitivt forekommer, særlig den der. Men i denne videoen her så skal vi da også se på et eksempel med denne binomialkoeffisienten. Hvilken modell er det vi benytter oss av når vi bruker den formelen her? Svar. Vi bruker da urnemodellen. Og når vi da har K-trekk og N forskjellige kuler i urnemodellen. Hvilke forutsetninger må være oppfylt for å kunne bruke urnemodellen, og dermed også den formelen her med antall gunstige på antall mulige? Svar. Vi må først og fremst ha uniformt utfallsrom, det vil si at kulene er like store. Så det ser vi her at vi har også visualisert at disse kulene her har samme størrelse. Det betyr at det er lik sannsynlighet for at de forskjellige kulene blir trukket. I tillegg til det så må vi ha uavhengig utfall. Det betyr at det ikke er noen koblinger eller ingen tråder mellom kulene. Så vi kan ikke si at den ene er koblet mot den andre eller noe sånt. Det går ikke, for da blir det så komplisert at vi greier ikke å gjennomføre den tellesituasjonen som vi ønsker. Så disse her er helt avgjørende forutsetninger for at urnemodellen skal være gyldig. Så fra kapittel 1 så hadde vi følgende læresetning, nemlig den setningen som vi kalte fra sannsynlighetslære til kombinatorikk. Altså, vi hadde da en
modell, en sannsynlighetsmodell ved et eksperiment er et utfallsrom S og en sannsynlighetslov, og dersom den sannsynlighetsmodellen er uniform, som nevnt tidligere, så kan sannsynligheten for at begivenheten S inntreffer, når vi har uniform sannsynlighetsmodell, at P av S, P av en begivenhet, er det da gitt ved kardinaliteten til den begivenheten S, delt på kardinaliteten til det totale utfallsrommet, eller universet, som det også av og til kalles. Og det kan vi da skrive på følgende måte. La oss si at den der har kardinaliteten K, og den der da har kardinaliteten N. Da blir den brøkken her sannsynligheten for at den begivenheten S inntreffer. Så har vi da tellinga, altså vi har telt antall elementer, antall muligheter, mulig utfall i begivenheten S, som da blir K, sier, og antall med element eller antall muligheter totalt i utfallsrommet omega er n, da blir det forholdet her n k del på n, sannsynligheten for at den begivenheten inntreffer. Altså, det her er rett og slett formelen gunstige del på mulige. Så vi ser at det her er litt mer strikt matematisk form på formelen som gir sammenhengen mellom telling og sannsynlighet, mens denne her er mer sånn intuitiv, ikke matematisk formulering av den samme sammenhengen mellom sannsynlighet og telling. La oss da ta et eksempel fra et lotteri der vi anvender oss av denne teorien her. Så vi har da 1000 lodd, vi har 7 vinnerlodd og 993 taperlodd. Så da ser vi da at disse her summeres opp til 1000 sånn som det skal. La oss si at vi kjøper 2 lodd. Og det som vi da har, vi har totalt 1000 lodd sånn som dette, hvorav fordelingen mellom vinnerlodd og taperlodd er 7 vinnerlodd og 993 taperlodd. Slik at summen, som sagt, 993 pluss 7 er 1000. Og vi har S lik 2, altså vi da trekker 2 tilfeldige lodd blant de 1000. Spørsmålet da. Hvilken generell formel kan vi bruke når vi skal finne sannsynligheten for å trekke et vinnerlodd? Altså det er en generell formel vi bare spør om her, og det er litt oppgave der vi bare påpeker at siden vi har da uniformt utfallsrom, altså like store kuler, sånn som vi ser her, og vi har uavhengig utfall, altså ingen koblinger og ingen tråder mellom kulene, da kan vi bruke altså urnemodellen, og da er det den formelen her vi kan bruke. Så det var det vi var på jakt etter her, at den generelle formelen som gjelder, er det at siden vi har en tellesituasjon, det var det som var poenget her nå, at vi kan bruke urnemodellen, og er urnemodellen oppfylt, og betingelsene for den oppfylt, da er den tellesituasjonen vi har. Og da er det i neste omgang et spørsmål om å finne da, antall gunstige utfall og antall mulige utfall utifra den teorien og det maskineriet vi har lært om i denne videoen her. Oppgave B. Av de 4 telleformlene vi har sett på, hvilken skal vi bruke her? Jo, da er løsningen. Vi har sett på at rekkefølgen ikke er viktig. Når vi trekker de to loddene våre, så betyr ikke rekkefølgen spiller noen rolle. Vi har heller ikke noe tilbakelegging, for når vi først har trekt et lodd, så beholder vi det. Vi legger ikke loddet tilbake ned igjen, så det er uten tilbakelegging. Og av den grunn så ser vi at vi har uten tilbakelegging, og vi har uordnet, altså rekkefølgen er ikke viktig, og den her går da dit nå. Det betyr at det er binomialkoeffisienten vi skal bruke her. Og som sagt da er det stort sett den der formen vi bruker når vi skal løse sånne typer ligninger, selv om den der er den eksplisitte definisjonen av det, så er det litt mer sånne formler som er behind the scenes, men det er viktig at vi vet om det, slik at vi vet også egenskapene og hvordan da binomialkoeffisienten fungerer. Hva er sannsynligheten da for å trekke 0 lodd, eller vinnerlodd, altså 1 vinnerlodd og 2 vinnerlodd? Så vi skal regne ut da i oppgave C 3 forskjellige sannsynligheter og se litt på det. Så, løsning. Da skal vi ha altså, da starter jeg først med 0 vinnerlodd. Men det å ha 0 vinnerlodd, det betyr at vi samtidig da trekker 2 taperlodd. Og da ser vi at vi starter bare med å skrive opp den generelle formelen med antall gunstige delt på antall mulige. Og så er det et viktig poeng.
Siden vi har to typer kategorier her, vi har altså på den ene siden vinnerlodd, og vi har andre siden taperlodd. Så det er to typer lodd vi har, og ingenting annet. Da ser vi at for å finne antall gunstige, så må vi da splitte opp den antall gunstige i et produkt av to. Fordi at det ene er da den kategori 1 som er taperlodd, og det andre er da kategori 2 som er vinnerlodd. Da vet vi at siden kategori 1 er da taperlodda, som vi skal ha to av da, hvis det her er det den sannsynligheten vi skal finne, den her, så vet vi da at det er 9, og vi må bruke binomialkoeffisienten. Binomial KF. Det er den altså vi nå bruker. Og hvor mange taperlodd har vi totalt? Jo, vi har jo 993 taperlodd. Og hvor mange av dem skal vi trekke? Jo, vi skal trekke to av dem. Så tar vi den andre kategorien, la oss kalle den kategori 2, det er da vinnerkategorien, og det er da den her. Jo, hvor mange vinnerlodd er det totalt? Det er 7. Og hvor mange vinnerlodd skal vi trekke for å regne ut akkurat den sannsynligheten vi skal? Jo, det er 0. Og så tar vi da antall mulighet totalt. Jo, vi ser at vi har totalt 1000 lodd nedi her, og vi skal trekke to av dem. Og før vi går videre, så er det en sånn liten summeregel som jeg har lyst til å vise dere, som er faktisk bra om vi har satt opp det her rett. Fordi at når vi da, hvis vi har satt opp det her rett, så skal 993 pluss 7, så to karene der, de skal da summeres opp til 1000, hvilket de gjør. Så da, check, den er OK. Så tar vi dem som ligger nede i binomialkoeffisienten, det er da 2 pluss 0, og summerer vi dem, så får vi også 2. Check, så den stemmer også. Så den der øvre og nedre summeregelen, som er bare en liten sånn sjekk, som ikke trenger å gjøre noe stort nummer ut av, men som vi bare gjør behind the scenes når vi gjør utregningene våre, så det er en ekstra sjekk for at vi har gjort utregningene våre så langt riktig. Deretter så setter vi det her rett inn i kalkulator. Og her er det mange som bruker å begynne å sette inn tall her og regne ut hva den der er og sånne ting, og det kan du for så vidt gjøre. Men ofte så kan så tallet her bli innmari stor, så egentlig så kan du gå rett derifra til dit ved å bruke CalCase, eller GeoGebra, eller Excel, eller noe annet du kan bruke. Så det er helt ok, du får 100% rett på dette her. Du trenger ikke ha mer mellomregning av dette, men det kan være greit å ha noen ganger kanskje litt ekstra mellomregning for å se at bare hvordan det fungerer, hvis ikke tallet blir alt for stor. Så det betyr at det er 98% sannsynlighet, 98,6% sannsynlighet for at du trekker to lodd, og at du ikke får nok, at du får null vinnerlodd. Så det er jo rimelig, det skjønner vi jo, at det er mest sannsynlig for at du taper. Så tar vi ett vinnerlodd og ett taperlodd, for dette, hvis du har ett av hver, da er det samme som før. Vi bruker først skriver opp den generelle formelen. Deretter bruker vi det faktum at vi har to kategorier i dette tilfellet. Og så kategori 1 er da taperlodda, og dem er det 993 av. Og vi skal ha ett av dem. Vi har en andre kategorien som er da vinnerloddene som vi har 7 av, og vi skal ha ett av dem. Vi ser også her, folkens, at 93 pluss 97, det blir 1000. Og vi ser også at 1 pluss 1, det blir også da 2, sånn som det skal være. Så summeregelen opp og nede med binomialkoeffisienten fungerer. Eller stemmer i det tilfellet her. Og så setter vi bare det rett inn i CalCase, for her blir det beste å gjøre det på den måten. Og så skriver vi det på denne måten, som gjør at dette her er da 0, skal vi se, det er da 1,39%. Det er altså 1,39% for at du får ett vinnerlodd og ett taperlodd. Så er det at begge er vinnerlodda. Det er det vi tar den som det siste. Antall gunstige, det er på mulighet. To kategorier. Og så ser vi det at begge da er på den 7-kategorien her, og 0 der nå. Så det er 0 av dem det er fleste av, og 2 vinnerlodd her nå. Og da skjønner vi at forventer vi nå et høyt tall, eller et tall som er nære 1, eller et tall som er nære 0. Og selvfølgelig, vi forventer et tall som er nære 0.
Og det vi får her er faktisk 4,20 ganger 10 opp i det minus 5. Altså det er veldig liten sannsynlighet for at du, begge lodda du trekker er vinnerlodd. Så la oss da bare oppsummere denne videoen her om telling og sannsynlighet og sammenhengen mellom det. Vi har da en urnemodell som er den grunnleggende modellen som ligger til grunn når vi skal drive med telling. Og for å finne sannsynligheter etter at vi har gjort telling, så kan vi finne sannsynligheter, og da har vi en formel for det. Og den matematiske formelen er den her, som vi lærer om da i kapittel 1, som er kardinaliteten til en begivenhet S delt på kardinaliteten til utfallsrom omega. Hvis vi skal ta en mer sånn halvmatematisk formel, som er litt enklere å forstå kanskje, så er det bare antall gunstige delt på antall mulige. Så ser vi at urnemodellen, den er da uniform. Det betyr at det er like store kuler i urnemodellen. Den har uavhengig utfall. Det betyr at det ikke er noe tråd mellom kulene. Og da ser vi at hvilken situasjon skal vi da bruke? Jo, da er det en av disse fire her vi bruker for å regne ut den formelen her nå. Og det vi så på i eksempelet med lotto, så hadde vi da uten tilbakelegging og uordnet, så det var denne formelen vi skal bruke. Men om vi hadde en annen situasjon der vi kanskje måtte bruke den formelen eller den formelen, så har det blitt helt analogt. Og da er det egentlig bare å gjøre det på samme måte, bare at vi da har brukt P-formelen i GeoGebra i stedet for C-formelen kombinasjoner. Så det er bare om vi bruker da den ene eller andre formelen. Så det er viktig å analysere at vi er innenfor den rette situasjonen av de fire.